Du skjønner det, at det dritviktig at jeg får den før sendingen. En fond på rens og fått tilbake igjen. Den eneste jeg har, liksom. Good boy! Steinar! Hallo! Hei! Du har fått kort! Åh, så koselig liten kattepus! Vil bare si hei! Åh, så hyggelig. Er det fanpost dette, eller? Nei, du skal få meg hemmelig telefonnummer snart, kanskje? Ja. Skal jeg lese det? Ja, kult, ja. Ok. Vennlig stopp programmet ditt på NRK. Det virker som om det store hodet ditt er helt tomt. Ja. Du, Steinar Sagen, har det mest i magen. Ironi. Spar oss for å betale lisenspenger for å se deg på skjermen for bare å vise deg fra. Jopp. Det er jo en fyr som har skrevet, liksom. Det er en gal mannsverk, dette her. Ja, ja, men det står fra en av mange. Ja. Så det betyr at det er flere, at de kanskje at de ikke hadde plass til å skrive under. Kan du jo bare skrive det. Kan du bare skrive at han er en av mange. Det er ikke noe... Det er jo drithyggelig, det, å få det. Men jeg tenker kanskje at det er berømmelsens pris, at du bør være litt forsiktig fremover. Kanskje være litt forsiktig. Ja. Men det er hyggelig å få kort, da. Ja, ja. Koselig, ja. Jeg henger noe på bakgrunnen. Bild ut. Det skal jeg gjøre. Bild ut. Det går mot varmere tider. Og da tenker jeg ikke på at vi nærmer oss sommerferien, men at den globale oppvarmingen er på vei til å ta knekken på oss alle. Blir det litt sånn trist, litt dystert? Det er litt trist. Du kan jo legge til, men det er håp. Jeg legger til at det, men er det håp? Ja, ok. Men det er håp! For det er håp, ikke sant? Vi er enige om det. Det er håp. Det er vel håp. Ja, kult at det er håp. Ja, da sier jeg det. Vi tar uansett miljødebatten opp her i kveld, og til oss kommer Inga Marte Torkelsen, Klima Siri Kalvik og Steinar Lem. Hit kommer også Jon Arne Riise og mannen som ble tatt i fange av Boy George. Da sitter mannen som ble tatt i fange av Boy George, han sitter da klar, og så begynner vi å prate med han. Boy kommer ikke. Får ikke Boy? Klarer du ikke å få Boy? Ikke Boy. Faen, ass. Ja, ok, greit. Men Steinar, jeg synes det er en veldig god idé hvis du nevner reportasjen min, at du sier vår golden girl og miljøreporter Mari Gridland har vært ute og laget en dritbra reportasje, for jeg tror det kommer til å bli en høydere sending. Ok, jeg vil gjerne se den reportasjen som du har laget først, fordi det har vært litt sånn hubobibar, litt opp og ned varierende kvalitet på det du har laget. Så den skal jeg se før jeg teaser noe som helst. Ok? Ja. Tore. Jeg tenkte at vi skulle bevise at elbiler er like bra og like kule som vanlige bensindrevne biler. Og da har jeg en jævlig visuell idé, som fort også kan bli kontroversiell. Den går på at Jan Erik Larsen kommer inn i en elbil. Du, Steinar, ligger på gulvet foran et hopp. Og Jan Erik Larsen hopper over deg live i sendingen i en liten elbil. Ja, det høres jo bra. Det er visuelt veldig bra. Jeg er selvfølgelig liksom bekymret for sikkerheten i bildet, også for min egen person. Nei, dette kommer til å gå fint. Ja. Safety first, vet du. Ja, ja. Selvfølgelig. Ja. Ja, hvis det er safety first, så... Ja. Stikker jeg opp videre med den ideen, Tore. Du ser stilig ut i den treningsdressen, Steinar. Ja, ja. Den andre dressen er på... Eller hoveddressen min er på rens. Akkurat. Jeg setter han her, Prodåsen, han Carl Magnus. Han har dratt for å rense. Carl Magnus, han treige. Ja, jeg vet. En treig. Den må du sørge for å få tilbake igjen, før sending. Ja, det er ditt ansvar. Det er ikke mitt ansvar, men jeg måtte det skje av seg selv. Tore, har du lagt merke til at Steinar ser ut som et hoppeslott i den grillen? Jeg tenkte akkurat på det sånn. Får du stoppen på? Ja. Det er morsomt. Det er ikke morsomt, for det er nærmest et trusselbrev, altså trusselkort mot meg og min person. Og jeg ønsker økt sikkerhet rundt meg. Nei, kan jeg spørre deg nå? Jeg er bare et menneske. Herregud. Ok, så har jeg gått for å være CTA-kjendis i løpet av en par uker. Men hva er det du krever av meg? Du kommer hit. En helt tilfeldig person kom bort til meg. Og jeg vet ikke hva du forlanger meg, om du vil ha autograf eller en klem eller kanskje en kyss eller hva som helst. Men jeg ønsker å leve et anonymt liv, da. Jeg skjønner ikke. Altså, jeg vil jo være en civilian, anonym civilian. Jeg bare lurer på hvor stor studio var det. Skjønner du? Altså, jeg har ett ord til deg. Jeg vil ha bodyguard. Bare lurer på liksom, hvordan dere kom dit, da. Hvordan dere klarte å få den suksessen, liksom. Det skal jeg fortelle deg, Steinar. Du skjønner at... Hvorfor? Typisk norsk og Eva-Adam ble en sånn vanvittig stor suksess. Mange mener jo det at det å ta en programleder som er interessert, nysgjerrig, er karismatisk, så
sånn som meg, i for seg, og kanskje i tillegg også da litt kjekk og har glimt i øyet, det kan være mye av suksessen. Hvor, Nils Brenna, medieforsker, hvor mange ser alle typisk norsk på det meste? På det meste, 750,000 vel? Var det ikke 770? Ja, mange var det i hvert fall. Ja, uansett til å være et språkprogram, det ganske imponerende. Ja, siden språk går for ganske kjedelig blant folk flest, så det jo veldig imponerende. Ja. Det nemlig sånn at hvis du skal lage et program så typisk norsk... Hva det du driver med nå? Prøv å fortelle suksesshistorien bak typisk norsk. Ja, men det... Var ikke det du ville vite? Nei, jeg var bare så veldig sånn oversharing. Det hyggelig det, men... Ja. Nei, men i hvert fall ha lykke til med et program på NRK 2. NRK 1. 1, ja. Ok, vi skal videre. Sjekk meg. Nå. Bodyguard. Nå. Jeg tenkte vi kunne begynne med, bare sånn helt kort, sånn, hvem skal arve Oppsal? Altså, ja, men det går på altså, hvem som skal arve Oppsal, for den er død, og så kan man... Jeg skjønner den, jeg synes det er så morsomt. Nei. Dagbladet ja. Sier at 3 av 10 tar telefonen når de er på do. Ja, ja, ja. Men det er jo bare drittfolk som ringer uansett. Det er fint, det er veldig bra. Da putter jeg den... inn i introen min, jeg bare lese. Miljøvern går ut på sikre eksistensgrunnlaget for planter, dyr og mennesker. Dette har blitt særlig aktuelle de siste 50 årene, da forurensende utslipp til naturen har økt dramatisk. Og så kommer... Jeg synes det høres som avskrift, jeg, kanskje. Hvis det høres som avskrift? Er det fra Wikipedia, eller? Jeg har hentet informasjonen fra Wikipedia, det har jeg gjort. Men det er ikke avskrift, det har jeg gjort det til mitt eget og brukt egne ord og sånn. Men så du har ikke skrevet rett av Wikipedia? Hvis man sitter med Wikipedia foran seg, og du hører deg snakke, er det akkurat samme teksten man da vil høre? Det er klart, hvis man sitter med Wikipedia foran seg, når man sitter og ser på TV, så vil man jo kanskje kjenne igjen, men du... Jeg tror ikke det er noen som gjør det. Det er ingen som gjør det. Kan det være så jævlig vanskelig det der? Du, skulle ikke du hente dressen til Steinar? La meg gjøre det der. Skal du se. Kalle? Kalle? Hva skjer hvis politiet kommer her? Da er jo dette en crime scene. Altså... Blir det ingen sending? Bjarte, hysj! Hysj! Tenker jeg høyt nå. Tenk at jeg og Petter Skjermen at dette er dritsjarmen, ok? Bare tenk det inn i hodet. Det er jo du som må tenke det. Jeg også tenker det. Ja, det er nok viktigere at du gjør det. Vær så god. Vent da, jeg kan ikke tygges på opptak. Jeg kan gå. Vær så god. Hei! Velkommen til Miljø-Mari. Miljø er fun. Miljø er sexy. Synes du at miljø er vanskelig og kjedelig? Det er faktisk ikke det. Bevis? Mr. Dr. Al Gore vant Oscar med sin miljøfilm. Bevis nummer 2. Kona til selveste Mr. Bono. Lager miljøvennlig klær av økologisk bomull. Hva skal vi gjøre nå? Bare film at jeg graver. Bare pass den veldig nøye på nå, så ikke kommunen kommer. Hvordan ser det ut? Så bare legger... Det ser faktisk ikke bra ut i det hele tatt. Vet du, jeg tror du bare klipper til det treet der, ja. Ok, se. Alle ser jo at det er et helt annet tre. Bare følg på nå. Ja, så enkelt er det å bidra til å redde verden med å plante tre. Plante tre der du bor også. Miljømari har kommet på et slagord. Skrap. S. K. R. A. P. Miljøvern var et tema, så jeg tenkte Blekkulf. Husker du han?
Ja, det ble kult. Ti år siden cirka, så var jo han liksom oppe i lyset med miljøvern og sånn, så var det ingen som hørte. Ja. Men nå har han blitt tenåring, nå er han back, og sier, det var jeg som sa det først. Ja, ikke sant? I told you so, ja. Så jeg lagde en sånn R&B-aktig sånn teenage-versjon av den låta, da. Det er kjempekult. Så tenkte jeg en eller annen kul, superkul artist som kunne ta den. Ja. Jeg tenkte først på meg selv. Så tenkte jeg kanskje at det ble litt sånn mye med den russelåta som forrige gang. Så det hyggelig at du liksom tenker på meg, sånn, men kanskje noen andre. Med Sivert Høyheim. Sivert Høyheim, ja. Så ikke den komme, men vi kan gå og prøve den. Ja, kult, jeg tror det kan bli kult, da. Ja. Får gjøre det? Ja, kult. Nå synger jeg, da. Ja, du synger. Jean-Paul. Ja, det er det. Hei på deg, her jeg. Blekkup, det meg. Jeg liker å svømme, lar tankene svømme. Jeg svømmer og jeg drømmer mens jeg synger en sang. For fisker og tang, solsvømmende kiler. Jeg ler og jeg smiler nå. Nå må jeg le. Hvem var jeg som lo? Sist. Det var han, ikke sant? Hvis du tenker på Blekkulf, han som lo sist. Ja, det må jeg skrive inn. Ja, det er kult å skrive inn. Kult. Ja, men det blir kongen, altså. Kult. Hva synes du? God. Ikke spør han. Spør meg. Hva synes du? Jeg synes brikkene begynner å falle på plass. Jeg synes du har liksom funnet formen nå. Jeg synes det er liksom, det er godt håndverk. Det er dødskult. Det er en høydere. Ja, det er dritbra. Ja, det blir kjempefint. Ja, veldig kult. Kult. Du, Bjarte, du sier ingenting. Du er flink, Mari. Går det bra, eller? Du er en dårlig sjef. Hallo. Hva er det? Er det dritbra? Jeg er dårlig. Jeg tror bare jeg skal gå ut og kaste opp litt. Ja. Vi liker det i hvert fall, da. Ja. Ikke snakke om det. Det som er greia er at på sendingen så skal vi vise at elbil er like fett som vanlig bensinbil. Skru av vindusviskerne. Okay. Ja. Og det vi skal gjøre da, er at Steinar skal ligge foran hoppet, og du Autofilian Erik skal komme i 100 med elbilen, hoppe over han, skrense stoppe, applaus. Du kan ikke bytte dokka i mest steina levende livet. Det kommer ikke til å gå. Det er 2 meter her, det er en elbil. Jeg kommer til å lande rett på magen hans, jeg kommer til å knuse den. Ja, men vi må jo bare prøve da. Men det har ikke sjans. Du er så negativ. Nei, det er ikke for å være negativ. Jeg kommer til å lande. Ja, klart jeg gjør det. Ja. Hvis du vil at jeg skal gjøre det, så gjør det, men jeg kommer til å lande midt på magen. Jeg synes det er så rart at du alltid er så positiv når du er på TV, og når du kommer hit, så skal liksom, da går det liksom ikke. Jeg gjør det. Hvis du gjør det. Si fra, du må ta ansvaret. Ja, men da jeg tar ansvaret. Ja, men da gjør det. Ja, men så kult. Ikke noe problem. Da kjører vi det. Ja. Da vinker jeg deg i gang. Ok. Er du klar? Ja. Klar. Ferdig. Kjør! Jeg sa jeg kom til å lande på den, altså. Hvordan gikk det? Ja. Jeg lurer på om vi skal bygge et lite hopp, ja. En på teamet vårt er død. Han falt på post. Hvem da? Han Prodersen. Han Kalle. Er Kalle død? Ja. Det er så søtt. Hva skjedde for noe? Han fikk en lyskaster i hovedet. Men det er ikke så veldig farlig, for at engasjementet hans i NRK gikk ut i midten av mai. Så var han på vei over i TV-Norge også. Men NRK kommer jo til å betale hele begravelsen. Så spørsmålet er jo, hva gjør vi nå? Må vi ikke ringe til politiet? Nei. Jeg tror vi skal vente. Ikke sant? Hvis vi ringer politiet, så sperrer de av hele studio. Nå får vi ikke hatt sending i dag. Hvis vi gjemmer like inntil videre, så kan vi ringe rett etter sending. Lurt. Det var lurt. Jeg lurer på om bare at vi skal holde dette mellom oss. Det tror jeg. Ja, klart. Vi må ikke sinne til Steiner. Han kommer til å frike helt ut hvis han har hørt at noen har dødd på hans show. Hallo, gang! Sånn, hva står det til? Yes, jeg har en god følelse på sendingen i dag. Alt er klart om manus og sånn sitter. Jeg gleder meg. Bjarte, dere er like. Ja, det er i studio. Jeg må gjemme det. Nei, du må gjemme det! Nei, det er kriminelt! Hvis jeg skal gjøre det, så skal du gjøre noe for meg. Jeg gjør hva som helst.
Skaff meg fast jobb i NRK. Consider it done. And done. Hei, du. Har du trene? Nei. Hvorfor har du joggedrakt på deg da? Nei, det er fordi batesinedressen er til rens. Så, har du bare én dress? Ja, men jeg har jo joggedress. Den der har du antagelig bare brukt når du står og griller fete pølser fra Strømstad og drikker øl rett fra boksen. Du kan ikke gå rundt sånn her, vet du. Det går ikke an, det. Nei. Er du konfirmert? Ja, kristelig. Kristelig, du er kristelig konfirmert, ja. Hva hadde du på deg da, kan du huske det? Hadde du på meg dress da? Ja, vet du hvorfor? Vet du hvorfor foreldrene dine satte på deg dress den gangen? For at det skulle se fin ut. Nei, det var ikke det. Det var for at du skulle gi inntrykk overfor vår Herre og alle rike arvetanter at du var noe til kar, ikke sant? Ja. Det er det å gi inntrykk av at du er en ordentlig fyr med beina på jorda, sånn at du kan juge så du blir trodd. Det er det det dreier seg om. Ja. Og det må du huske når du går rundt her i NRK, altså. Ja. Det er viktig, det. Ja. Vet du hvem jeg er, eller? Det er Christian Borch. Ja, det er det jeg er, Christian Borch. Jeg tror det blir veldig kult, det. Det funket bra. Det er jævlig rart at Sivert Høyem ikke gadde gjøre det. Hvor er selvironien hans, liksom? Jeg bare lurer på, har vi sminke her? Eller kostyme? For jeg bare... Jeg tror ikke jeg kler lilla så bra. Jeg tror mulig vi må kjøre grønt, altså. Stopp nå der, Steinar. Nå er jeg så jævla lei å høre på det gnålet ditt. Kan du holde kjeft litt? Hvem du tror du er? Hvem jeg tror jeg er? Hvem er jeg tror aldri jeg har møtt en så innbilsk idiot i hele mitt liv. Hvem er det som leder dette programmet? Hvem er det som har ansiktet utad? Hvem er det som må bære et helt talkshow på sine skuldre? Hadde det ikke vært for meg, så er det ingen som hadde hatt jobb her i det hele tatt. Take him. Han tar ikke meg, han. Det er jo jeg som betaler lønnen hans. Det var ikke vondt. Kom, Sidi. Det er bra da, for jeg leser jo at kjeivente kvinner dør mye før høyrente. Så det er jo kjempebra da for deg. Du kan leve lenger enn din. Voldsomt. Du, jeg tenkte på det som skjedde på Skavlan-festen. Det er veldig sånn ulikt meg da. Jeg beklager det veldig, og jeg må ha fått noe i drinken eller noe sånt, for jeg er ikke så pågående egentlig. Og jeg pleier egentlig ikke å kysse med tunge heller, så det var liksom... Ja, unnskyld for det, liksom. Men det går fint, da. Ja, ok, men det er veldig sport av deg å si det, fordi... Ja, jeg bare liksom, sånn at vi har en avtale om at ikke du går noe videre med det til avisen eller til... Nei, ja. Hvis jeg hører det her og noe, eller sånn. Ja. Ja, men det er veldig kult. Kult gjort av deg. Jeg ble helt sånn, ja. Og hvis du gjør det, da, så har jo jeg han. Han. Bare sånn. Men det er kult, det er veldig kult, David, ute av verden. Det er veldig fint at altså, dere prøver å svare litt sånn lengre setninger. Inger Marte, jeg snakker til deg også. At vi prøver å svare litt, sånn litt lengre setninger, at det ikke blir sånn her bare ja-nei. Altså, hvis jeg stiller et, tilfeldigvis jeg stiller et ja-nei-spørsmål, så svar liksom, takk skal du ha, sitte ikke. Så svar liksom utfyllende. Jeg bare tenkte å spørre litt sånn deg om klima og det å bli klimaneutral og sånn. Hvordan blir jeg klimaneutral? Det er bare å la Jens betale noen fattige land for å redusere utslipp, så kan vi øke alt vi orker her.
Det kan du gjøre med vold også. Du betaler en snill mann i Uganda for ikke å slå noen ned, og så kan du gå på byen og slå ned folk her. Åja, så det sånn jeg greier. Ok, da... Ok. Skal du spise mindre kål? Ja. Mindre kål og mer sykling. Mm. For da, hva heter den der, det du fronter igjen? Syklet til jobben i aksjonen, ja. Heter det. Ja, det kan vi godt snakke litt om. Mm. Fordi... for jeg, syklet jobben, det er jo veldig mange som... det er veldig langt noen ganger for noen. Ja, mm. Det er helt riktig. Jo, jeg bare lurer på sånn der fremtiden hvor hender og sånn. Er det ikke... altså, er det noe fremtid? Eller bare sånn helt... rett fra leveret, finnes det... går det bra, liksom? Det må da gudene vite. Med den nåværende regjering vi har, så øker jo klimautslippene kronisk. Det er derfor de ber folk enkeltvis sykle til jobben. Altså, går det an å vri det litt mer positivt? For det høres veldig sånn dommedags ut. Det er ikke min feil. Det er ikke bare min feil. Det er hennes feil, da. Jeg synes det er veldig negativ nå. Ja, men det er ikke min feil at utslippene fortsetter å øke. At det gir 40 milliarder kroner i forbruksvekst privat i år. Flytrafikken øker som bare rakkeren, og så skal de unge liksom ta ansvaret. Det er ikke helt greit, altså. Nei, jeg er enig i det. Vi blir som oss, hvis ikke vi gjør noe. Jeg er enig i det, men vi er nødt til å gjøre begge deler. Ja, det er tatt. Men så... Men det er ditt problem. Ikke vær så negativ hele tiden. Stopper det der, ja. Stopper det der. Er det noen av dere som har hatt noen sånne, fått noen trusler sånn, altså i yrket deres? Nei, det var en kar som ringte for litt siden og sa at sånne svin som deg skulle vært tatt av dage. Hvorfor sa han det? Siden han sa skulle, nei, bensinprisen skulle opp og sånn. Siden han sa skulle, så var det en meningsytring. Hadde han sagt skal, så hadde det vært en drapstrussel. Men har dere hatt livvakter? Har du hatt livvakter sånn i år? Nei. Jeg vet ikke om du er klar over at Indira Gandhi ble drept av en av sine livvakter. Så det er ikke helt trygt likevel, altså. Det var jeg ikke klar over. Jeg beklager at jeg må samle dere på denne måten, nå like før sendingen og sånn. Men det har oppstått en ganske pikant situasjon, og det er at jeg mangler Battistini-dressen min. Jeg sendte Kalle ut for å rense på hurtigrens, og jeg har hverken sett dressen eller Kalle siden i dag tidlig. Er det noen som har sett Kalle? Jeg har ikke sett Kalle. Nei, det var ikke det jeg spurte om. Er det noen som har sett Kalle? At man skal måtte gjøre alt selv, altså. Altid! Ok, hvis dere ser Kalle, så si fra til meg med en eneste gang. Si fra til meg eller han. Ok? Bare en ting til. Så har det har vært litt dårlig stemning her i dag. Og mye skyldes nok denne joggedressen som jeg har på meg. For jeg har hørt liksom histen og pisten og via at... ja, ironisk at jeg går med joggedress, fordi jeg aldri jogger. Og jeg kan bare avkrefte det med en gang, at jeg aldri jogger, for jeg jogger. Å, ja. Jeg jogger og holder på, og prøver å holde meg fit. Det er veldig vondt for meg å høre det gjennom, at man ikke jogger. Ikke sant? Jeg kan... Kom igjen! Kom igjen! Bra! Han Kalle har ikke dukket opp med dressen min, ikke sant? Nei, han har ikke sett. Faen, jævla prodas faen, altså. Men Bjørte og jeg snakket om at denne elbilen, den lodder vi ut midt under sendingen. Okay. Så en i publikum får med seg elbilen hjem. Ja, det er drikkult. Ja, kjempebra. Kult. Alt står i manus. Yes, ja. Ok, fint. Sokka kokken! Steiner er like løsning.